er i gang. Svik til landskampen for Norge. Og se på den slåpassningen, der Falkeir. En viktig første redning. Jobba av ungguttet, Sletten. Bra fart i beina, og så skyter han. En herlig prestasjon av Kasper Sletten. Og det fin passning, og for en mulighet, og returen. Valby og Sletten som på farta på Sveiba. Har fått flere bra muligheter nå. Og så det 2 mot 1, og der kan vi sitte 1-0 til. Greåker, det gjør det ikke, der Falkeid. Det en avventende utvisning også. Og Sletten, en glimrende ball, det glimrende spill, og det Bjerknes! Så fort kan det vende en innebærende kamp, Kim. Sletten som prøver seg igjen, og unggutten sender Sveiva i ledelse. Det har han prøvd på flere ganger i matchen. På det tredje forsøket så lykkes yngste Sletten, og Sveiva har tatt ledelse i NM-finalen. Det er så fryktelig å skjule utgangen på skuddet her også, har kroppen imellom. Se hvor flink Sveiva har vært i litt overfallen. Oi, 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 oi! Vi sier bare bang, en rakett fra Martin Kvisvik. I det Sveiva ble fulltallig, så klarte de ikke å holde unna lenger. 54 sekunder. Se på Øystad, og det en herlig prestasjon av Sveivas Bekk. Den 10 centimeter bedre. Der kommer han! Åh, for en sjanse, og for en redning om det ikke var stolpen som... Også kommer Bjerknes til å se motsatt. Det er bra, det kan straffe seg. Andreas Lundqvist. Det kommer skuddet fra Adelin, det er liggende. Ja, og han får ingenting i den situasjonen. Og så det Torp! Lars-Erik Torp! Han har fått i all verden et oppgjøre, men veteranen løper bort til Greåker fansen og sender guttene i ledelsen. Det er jo litt tilfelligheter her involvert. Det er denne spillet. En ny feil, da straffe. Og det kommer skuddet! Og så gjør Greåker 2 kjappe mål! Nils Adelin, han setter den i lengste. Og igjen så den... Nå må Sveiva fremover. Går den inn, og der sitter den tredje, i den tredje perioden, det 4-1, og det de to svenskene, Lindqvist til Javelin, og det først nå på slutten, de viser seg fram. Oi, oi, oi! Det bratt. Nå gjør han litt opp på seg på den ene feilen, hvor han tok på seg. Reduserer til 2-4 bratt. Her er Bjerknes, treffer på returen. Lindqvist, det kommer Lindqvist, og da tror jeg jager meg inn i finalen 2019 avgjort. Det disse to herremennene her som sørger for med stor sannsynlighet at Greåker tar sitt 10. kongepokal. Gustavsson legger den på mål, trykker fram, Bjerknes treffer ikke. Ballen fri, det kommer mulighet her! Ja, og det Bjerknes, han reduserer, 2-20 igjen. Skutt bakfra Bratt, det får vi på mål, og så skårer Bratt! Hoho! 1.51 igjen! Og lykkes voldsomt med Sveiva, må spille 6-5 og tatt ut Falkeir på andre gang. Så blir det en her, det krever jo at man får den ballen fram. Oi, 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 og her da! Og så skårer Sveiva! Og Persson! Sveiva har gjort det umulig i finalen! Det er ikke sant hva vi ser! Nei, dette er ikke sant, og det er, jeg hadde aldri trodd at Greåker bidra seg en 3-målsledelse som for slutten. Og Sveiva har gjort alt riktig. Og Bryland, så er det dårlig oppspill. Dette er han som skal bli... Ah! Sveiva er Norges mestre! Jeg har aldri sett maka til en opphenting! Valby! Åh! Oh! Jeg lurer på om dette må være den første gangen et lag vinner kongepokalen, for menn i hvert fall med et par og fem så viktige roller. Altså.